vi vill ha någon. Och vi tänkte... Okej, okay, men det är bara väldigt rart. Hej! Hej! Vi är vill ha någon. Och jag kan inte säga det, det kuttar vi väck. Vi säger inte vi är vill ha någon. Följligen är vi vill ha någon och det är en konto som heter vill ha någon. Jo, vi säger vill ha någon. Hej! Vi vill ha någon. Men du kan visst säga... Hej, så säger du ej vill det. Hej! Hej! Ej vill det. Hej! Jeg ville. Og jeg Anna, og vi da. Vildana! Ja, så vi tenkte å filme en sånn her... Hva heter det? ...vitsvideo. Sånn at jeg skal fortelle noen vitser, og Ville skal fortelle noen vitser. Og det er mer å ikke le, da. Jeg tror jeg kjenner vinner, for at nå er det morgen, og jeg er ikke så øsen nå. Jeg er ganske så ofte øsen, så der har jeg et lite problem. Ja. Ah, yeah. Men kan telle som latter, er det smiling eller liksom smiling er lov. Smiling er lov, men kan liksom ikke sånn. Sånn. Okay. Hva gjør piloten når han blir sint på sjefen sin? Han ikke. Han tar av. Ok. Nei, nå miste jeg den. Vent da. Her. Hvordan vet du at du har kjørt på en hund? Vars. Du har dog på Rita. Jeg klarer ikke noe! Ok. Nå begynner det å bli varmt her. Jeg må åpne opp. Sånn. Hva er likheten mellom en sitron og en pære? Much. Begge er sure, unntatt bæra. Det går ikke. Nei, jeg har hilet han. Hva sure rare, sier du? Hvorfor ler du bare da? Det var så teit. Ok. Hvor mange velgere fra Miljøpartiet De Grønne trengs det for å skifte en lyspære? Begge to. Jeg kjente ut begge to, fordi det er nesten ingen som er der sånn. Hva sa jeg tannlegen når den beklager seg? Munnskyld. Hva var det grisen sa til slakteren da han kom til gården? Steike! Hvordan klarer du det? Bare grått veier 3 tonn, og jeg svever i lufta. Jeg vet ikke. Et neshorn i hangglider. Hva heter vaskemannen på Stortinget? Knut Arild Hareide. Ok, jeg har en til. Jeg må ha en til. Hva får du hvis du krysser et pingsvin og en slange? Pink tråd. Vi skal telle opp poengene mest vi ser i denne videoen. Jeg tror ingen av dem. Jeg burde på hva jeg egner seg igjen. Der ja. Det var såpass dårlig begge to. Men Ville hadde en vits som jeg visste. Så vi mistet veldig poeng der da, så da tror jeg faktisk jeg vant. Men jeg klipper ut for det. Nei! Vi må klippe ut den, uansett. Ok, vi klipper ut, men den kunne jeg fra før, så da fikk jeg et ekstra poeng for den da. Uansett, nå er vi alle på Giske, jeg skal spille inn 2 nye låter. Vi har noen flere, men det skal vi forhåpentligvis spille inn senere.
Og nå må vi gå varme opp, for at det er oppe på oss nede. Ja. Så, så skal vi også filme inn flere videoer her, håper vi. At vi får tid til. Ja, det tror jeg nok. Det tror jeg. Men vi må helst filme når det er lyst ute, fordi at nå sitter vi akkurat med så svært vindu, så vi får lyse rett på oss. Ja. Det er kanskje derfor vi ikke har den beste bakgrunnen her der. Nei. Men det har vi vel aldri hatt, egentlig. Nei. Men vi har jo ikke akkurat en plass. Vi kan filme dritbra heller da, så. Ja. Men da får vi gå og spille inn låtene. Ja, ja, ja. Ok. Ok, takk for oss. Ha det bra.